ubåt. Selvfølgelig bor vi i en ubåt. Alle bor jo under vann. Pappa er en ekte oppfinner. Han finner opp nye ting hele tida. Mamma er også oppfinner. Hun forsvant. Men det var hun som fant opp tidsmaskinen. Vi må finne den siste reiseklumpen, sånn at jeg kan få en mamma igjen.